Ja, velkommen til en helt uannonsert ekstrasending fra Kaffebloggen. Som jeg regner med at jeg ikke får noen seere, siden den er helt uannonsert og kommer på et sånn et uvanlig tidspunkt. Men det får våge seg, for det blir jo gjort et opptak av dette, og det kan jo da spilles av som en vanlig YouTube-video etterpå. Jeg må si, dette her EUs copyright-direktiv. Det skremmer meg. Jeg har to ganger opplevd å bli tatt av lufta når man driver lovlig kringkastning. I alt RFM. Det var ingen god følelse. Og når man ble tatt av lufta på RFM, det var gale. Men når vi ble tatt i lufta på ETV, altså, jeg ble helt dårlig i kroppen. Nei, det er ingen som forstår. Men jeg har den der følelsen av at nå er det slutt på vår mulighet til å bruke internett. Når jeg sier at jeg tror internett kommer til å dø, så er jo det basert på det som står i EUs copyright-direktiv, altså på teksten selv. Og den er veldig lang. Men det er altså en video med han legal dissent, han internettadvokaten, på nesten 3 timer, hvor han leser gjennom og kommenterer hver eneste artikkel. Og jeg hadde jo senest i gårsdagens kaffeblogg med en lange tekstinformasjon om konsekvensene av EUs copyright-direktiv. Og det er ikke noe jeg finner på, det er jo noe Google. Google, de eier jo YouTube, de sier jo det selv da. Altså, det er jo ingen måte de kan begynne å betale den der artikkel 11, linkteksten. Det har de rett og slett ikke råd til. Så det betyr jo at Google er nødt for å blokkere Europa hvis de får sånne krav mot seg. Og når det gjelder YouTube, så har ikke de noe valg. De må jo bare blokkere Europa da. Sånn så av og til så står det at den videoen er blokkert i Tyskland, faktisk ganske ofte. Så er videoene mine blokkert i Tyskland, ofte i Japan også. Men stort sett ellers ikke. Men det hender jo at jeg får flere land, og da må jeg jo se om det er noen viktige land, og eventuelt fjerne den sangen som, hvis det fører til blokkeringer i Norge og Amerika og i Spania, så må jeg jo fjerne sangen. Men det er jo relativt sjeldent. Var litt sur i morges når jeg lagte kaffeblogg, og jeg beklager det, for dagens kaffeblogg, den er ganske sur. Jeg skjeller vel ut både Knut og Reodor på felgen. Det burde jo ikke gjort, for begge to er jo gode støttespillere til kaffebloggen. Men, ikke sant, nå blir kalt for en som roper ulv, ulv. Når jeg er bekymret for dette her med copyright-direktivet, konsekvensen av det. For konsekvensen av det er at jeg for 3. gang blir tatt av lufta. Altså, jeg har jo vurdert, jeg har flyttet for øvrig alle YouTube-kontoene mine, sånn at det står at de er i USA. Men jeg laster jo stort sett opp med norsk eller spansk IP. Men kanskje er konsekventen om å begynne å laste opp med amerikansk IP. For videoene vil jo være tilgjengelige i USA, de vil bare bli blokkert i Europa. Sånn at europæere kan da bruke NordVPN, som er min anbefaling. Jeg har ikke noe økonomiske avtaler med NordVPN, men jeg synes de er veldig gode og billige. For da kan du da bruke amerikansk IP og fremdeles har tilgang til både Google-søkemotoren og til YouTube-videoer. Hva som skjer med Facebook, det
Facebook sier jo også at de har ikke råd til å betale hverken noen copywriter eller... Nå har jo Facebook et veldig godt filter, så hvis du har musikk på videoen du laster opp, så blir den bare fjernet med en gang av Facebook. Så det blir jo også lydløs video. Men det som skjer hele veien, det har jo sagt, jeg har vist screengraps av det også, at de forskjellige plateselskapene plutselig finner ut, nei, den artisten, den har solgt lite, han må få litt mer oppmerksomhet rundt. Så de kommer plutselig med at de frafaller kravet mot videoen, og så plutselig ser jeg at det er tilgjengelig med lyd. Og på YouTube, der får vi ikke meldinger om det, men jeg ser jo det at det, videos har hatt blokkeringer på lyden tidligere, nå er det tilgjengelig med fullt lydspor. Og jeg fikk jo til og med ifra en verifisert Twitter-konto, verifisert til å tilhøre David Gilmour, så fikk jeg hilsen og takk for å ha brukt Atom Heart Mother i sin helhet i kaffe-bloggen. Han skjønte at jeg drev positiv omtale av Pink Floyd. Så artistene har egentlig i utgangspunkt ingenting mot å bli brukt på YouTube. Det der er noe som EU har funnet på. Altså noe faenskap. Det er ytringsfriheten de er ute etter, for det har alltid politikerne vært ute etter. De vil ikke at vi skal kunne si hva vi vil. For det kan vi jo i prinsippet gjøre nå på YouTube. Nå er det faktisk en som ser på også. Så jeg når en person, det er jo fantastisk. Ikke sant? Det er jo, tidligere så var det jo mulig å drive lokal TV og lokal radio i Norge. Prøv å søke om konsesjon for det nå. Altså, det finnes ikke ytringsfrihet i Norge. Du får ikke konsesjon til lokal radio eller lokal TV. De henviser til at du må sende på internett, hvilket det gjør nå. Og nå er altså en seer som jeg jo ikke vet hvem er. Jeg ville bare egentlig advare mot at dagens kaffeblogg er litt sur. Jeg beklager det. Jeg har ikke, altså... Jeg er fremdeles i dårlig humør over dette her med EUs copyright-direktiv. Altså, jeg regner jo med at det snart blir helt umulig for meg å gjennomføre kaffeblogger. Men det er et veldig bra innslag i dagens kaffeblogg, og den kommer nok så tidlig. Det er faktisk første innslag etter V-runden. Det er han Raffen. Raffen, jeg glemmer hele veien hva nummer han ser, men beklager det, Raffen. Så har laget et kulturinnslag fra Hillevåg, en ny form for jazz. Jeg synes det var utrolig komisk at det hadde vi sendt på kulturkanalen ETV, vi hadde det. Nei, jeg savner den tiden hvor vi kunne drive og sende rare kulturprogrammer. Det savner kunstgallerien også. Så hvis jeg skulle begynne å tilgi de menneskene som er årsaken til at ETV ble tatt av lufta, så føler jeg at det er et svik mot kunstgallerien og mot museene og mot konsertscenene og mot alle som driver med kulturformidling i Stavanger, hvis jeg skulle begynne å tilgi dem. Altså, Carl Helge Hana sa at det hadde ikke vært en TV-stasjon innom han på Galleri Amare siden ETV ble kastet ut av luften. Så... Hvor gamle prestegård har ikke slitt med for mye pressefolk. Det hender jo at det gir bladet, men borgen går ikke der. TV Vest har vel aldri vært på noen kunstgalleri, så vidt jeg vet. Jeg har aldri hørt om det. Og de har i hvert fall aldri vært på Galleri Amare i alle fall. Mari Vik, som drev Galleri Koloritten, hun mente jo at ETV var det viktigste som hadde hendt for kunst og kultur i Stavanger, siden hun åpnet Galleri Koloritten, smilte hun og sa. Men hun mente det, så vi gjorde det, for vi sendte jo all slags. Og for at det er et eksempel på hva vi kunne ha sendt i dagens kaffeblogg. Og så kommer det også altså, et klipp med han... Computing Forever, som forteller litt om EUs copyright-direktiv. Så prøv å så
Hold ut med de der sure kommentarene mine. Jeg beklager det. Kaffebloggene mine er mer en hyggelig ting. Og i dag så er han ikke så veldig hyggelig. Men det kommer i hvert fall en veldig, veldig fin sang helt til slutt. For de som gidder vette helt til slutt, så kommer det en sang av Pink Floyd som er så ukjent at de fleste, ikke engang Knut visste hva det var. Jeg spilte nemlig tidligere også som avslutningssang i kaffebloggen. Ikke engang Knut, så er Pink Floyd-fan, visste om det. Så hva album er dette? Det er ikke om jeg skal avsløre det nå. Jeg hører heller sluttmusikken på dagens kaffeblogg. Skru ned lyden når jeg sitter og babler, så har lyden på innslagene. Beklager. Det var ikke meningen å lage sur kaffe, men han ble det i dag. Nei, da vil jeg bare ønske velkommen til en forhåpentligvis hyggelig live-chat, i det minste på dagens kaffeblogg, som har premiere klokka 17. Og så takk til du som så på, uansett hvem du var. Og ja, for bare å si velkommen tilbake til premiere og live-chat klokka 17.